Da er vi på Sørlandets bilmesse, og her er det en Maxus Mifa 9. Den har jeg ikke sett før. Og det er ikke så rart. Det her er en prototype som RSA-bil Arendal har klart å få til Norge. Ganske svær sak, og det aller morsomste med denne bilen, det er jo å sette seg bak. Her har du ordentlig kapteinstoler. Og du har to seter her med Isofix, og bak så har du faktisk en treseter. Nå er det ikke så veldig mye lys her, jeg har ikke med ekstra lys, men det er Isofix i det ene setet bak her også. Tre seter bak. Og dette her er jo helt syke stoler, med koppholder, du har et bord. Og så har du da en meny her, hvor du kan styre alt med setet. Der! Da går jeg inn mot midten, så legger jeg ryggen seg ned, og så kommer da fothvileren fram. Og her har du en egen plass til beina litt lenger fram her. Så da, altså det er jo bak man må sitte i denne bilen. Ikke foran. Se her, den fothvileren er fortsatt ikke helt ferdig, nei. Her får du god hvile inn i. Så i denne bilen så har du mest lyst til å sitte bak. Sånn, da var den fullt extended. Og så retract, da går den tilbake igjen. Og poenget med utgangsposisjonen er jo at det skal være enkelt å komme mellom disse to setene. Og til, få tilgang til baksetene. Ganske snedig. Når du kikker bak i denne bilen, så er det da denne treset-løsningen. Her kan man velge å legge ned, det er jo delt 60-40, så man kan legge ned for eksempel denne her, hvis man trenger litt mer bagasjeplass. Man kan skyve ting fremover og bakover. Sånn. Hvis man trenger mer plass, da blir det selvfølgelig mindre beinplass, men det kan man jo prioritere. Beinplass versus bagasjeplass. Ja, dette er en prototype, så det kan jo være ting løses annerledes etter hvert. Men plass til folk, det har du i hvert fall. Hjelpe meg. Tenk deg den her som taxi, eller som limo. Pris? Ja, jeg regnet med det spørsmålet kom. Det vet man nok ennå. Men hvis jeg skal gjette på en pris, kanskje 599 før du styrer med moms, eller noe i den duren. Vi får se, vi får se. Fikk litt i forsett også da. Det er på en måte ikke så spennende. Det er jo et deilig, deilig sete foran nå. Ladeplatt til mobilen, men ellers mer vanlig foran her da. Her ser vi fronten på Mifa 9, og da ser det ut som det er en merkelig glippe her, men det er jo ikke. Fordi dette her er jo en prototype, så må man jo koble den på strøm, så det er rett og slett åpent for å slippe inn strømkabelen. Og under her så er det også sånne som hjelper deg å åpne. Og så har du tilgang på en artig liten frunk, hvor du kan ha ladekabler og den slags. Så når er det Maxus Mifa 9 kommer da? Ja, den kommer første kvartal 2023.